Facebook skrev du plutselig at vi to var i et forhold. Jeg oppdaterte status sånn som nye kjærester gjør. Jeg fikk 5 gratulerer og en kommentar, hvem er hun? Så du tagget deg i iPhone-bilder du tok dagen før. Dagen etter skrev du i en nyhetsoppdatering at kjæresten min er digg, snart begynner Paradise Hotel. Jeg prøvde med et helt forsiktig tastetrykk jeg liker. Deretter skrev du chatte med deg senere i kveld. Dagen etter sendte jeg en kjærlighetserklæring. Det var en link til Spotify med låta Just the way you are. Men under sangen skrev du ingenting. Jeg sa, hva skjer da? Da skrev du, jeg får stressa. Jeg kan twittre deg et svar. Du addet nye venner. Nå var kosetida over. Og så polka du en annen. Jeg ble bitter og sjalu. Han inviterte deg på fest, og da svarte du, jeg deltar. Og da skjønte jeg helt plutselig at det var for sent å snu. Du endret plutselig Facebook-status til at du var singel. Og da du skrev på veggen min, så kalte du meg venn. Så jeg skrev også singel, men da endret du igjen profilen. På utkikk etter vennskap, ble på utkikk etter menn. På Facebook neste uke la du plutselig ut et bilde av at du kliner med en ukjent fyr på panseret på en bil. Jeg tastet kjapt en liker ikke, men du repliserte. Er du blitt helt psyko? Slutt å snoke i min profil. På Facebook denne uken er du nok en gang blitt singel. Og kjærlighet og vennskap bygger interaktiv bro. Jeg er nok en gang blitt venn din blant 800 andre. Så jeg polka deg forsiktig, og da svarte du hallo. Ja, da skrev du halla balla, hvordan går det med deg kompis? Og jeg skrev, skal vi kanskje gå en tur på restaurant? Da skrev du bare what the fuck. Da svarte jeg forsiktig. Det hadde vært litt gøy å se deg i det virkelige livet en gang.